på besøk av Kenny Gravall. God dag. Hei, hei. Litt svett, men. Ja. Siste trening før cupkampen. Ja, jeg akkurat ferdig nå, så... Hvordan ser du på å møte et sterkt Lommedalen? Nei, det er cupkamp, og det er alltid vanskelig. Så... Nei, vi er klare for å gi alt og spille vårt beste, så... Hvis vi er på vårt beste, så går vi videre. Mm. Det er jo også det som er målsettingen å komme langt til cupen også. Ja, cupen er veldig viktig, så... Vi går for å komme så langt som mulig. Kanskje vinne også. Ja, har vært moro å få til vold. Ja, det hadde vært veldig bra. Ja. Hører du noen rykte om å ta bursdag i dag? Ja, det stemmer. Ja, gammel blir du? Jeg er 21 år nå. 21, ja. Gammel mann. Gammel mann, ja. Dame har du det, eller? Nei, jeg har ikke dame akkurat nå. Ok, da. Nei. Da er han ledig altså, jenter, sånn som ser dette her. Litt om deg selv. Vi vet jo at du hadde en vanskelig fjorårssesong. Ble utlånt til Asker og ble skadet der med klavebeinet, var det det? Ja. Jeg sleit litt i fjor. Og ja, dro til Asker for... For jeg hadde lyst til å spille litt sånt. Det startet greit, spilte bra. Brakk kragebeinet. Mistet hele høsten der. Så kom jeg tilbake hit til januar igjen. Og da har jeg trent hardt og gjort det jeg skal. Og ja, nå går ting bra. Mm, jeg må si det går bra, det er jo en underdrivelse, må jeg si. Du har jo virkelig blomstret på høyrebekken. Og både offensivt og defensivt, må jeg si. Ja, det går... Det er gøy å spille, og... Jeg prøver å bidra med det jeg kan. Mm. Og så... Så for å hjelpe laget, så får vi se da. Ja. Det var jo først på La Manga, det ble avklart at du egentlig... Det var der du først ble prøvd som høyrebekk, var det ikke det? Ja, jeg var egentlig tenkt i en kantrolle, ja. Men så kom det litt skader og slik ting, så jeg har jo egentlig alltid vært bek, så fikk jeg sjansen der igjen, og ja, etter det så har jeg spilt høyre bek. Mm. Jeg må si jo heldig uheld med skader, mange skader. Ja, det er litt flaks må man også ha. Ja. Men det virker som du har jobbet bra gjennom hele vinteren, eller hele laget har gjort det bra. Ja, hele laget er godt trent. Vi har løpt mye og trent hardt, så det ser bra ut. Mm. Som sagt, hvordan ser du på du kommer fra Godset? Miljøet i forhold til gruppa her og forhold til der, er det store forskjeller fra Godset til Mennaren? Jeg skal ikke si at jeg har vært og sett så veldig mye Godset, men... Det var, når jeg var i Godset, hadde jeg mye kompiser da, mm. Sånn utenom fotballen også, så det var litt annerledes for meg det også, men... Ja, hvordan er det her da? Har du fortsatt venner med Godset-kompiser? Ja, jeg er jo venner med dem nå, ja. Og det ble litt annerledes når jeg kom hit, men jeg har kompiser her også, mm. Og nei, jeg trives veldig godt, så jeg er bra mennesker her og fin klubb. Mm. Du ser på, ja, opprykk med mennene våre er jo, alle håper og tror det, så vi får se hvor det ligger an til slutt, men det er mye bra lag i den divisjonen. Ja, det er mange bra lag, og vi får ta, jeg tar i hvert fall en kamp av gangen, og så får vi se hvor vi kommer til slutt, mm. Så får vi se. Ja. Har du noen personlige mål innen sesongen? Ja. Jeg har jo egentlig det, men de er litt private. Ja, men jeg tenker på, har du noen personlige mål innen klubben, sånn som viser deg fast, spiller alle kamper, skårer mål? Er det noe sånt du har lyst til å dele med oss, som er supporter? Som ikke kommer videre, altså? Nei, ikke akkurat nå, men jeg håper å skåre noen mål og noen assist, da. Det har jeg... Det er alltid moro med jo, det. Ja, du var jo veldig nær nå forekant nå mot strømmen. Når du har dribblet deg på høyresiden og skyter i stangen. Ja, den...
Det stemmer. Jeg skulle ha det bra om den hadde gått inn. Mm. Men sånn er det. Kanskje neste gang. Ja. Relasjoner på, du har jo flere som kan spille høyrebekk i MIF per dags dato. Blant annet Midtgarden er jo også tiltenkt en rolle der kanskje, best uttatt her. Men i morgen mot Lommedalen så skal du spille høyre kant, hvis ja. Du står ut fra treninga. Ja, det, ja. Det blir høyre kant i den kampen. Mm. Er det for å spare på litt å bytte og rullere på laget da, eller? Ja, hele troppen er bra, og alle fortjener å spille, og jeg spiller egentlig der jeg får beskjed om, så... Mm. Men jeg trives på høyre kant også, jeg får gjort offensivt mer offensivt. Offensivt så må du være mye bedre å spille høyre kant, så du kan få utfolde deg litt bedre, ja. Ja, så det er... det blir moro. Ja. Kant er også en posisjon jeg har spilt mye, så... Mm. Ja, men da skal du få lov til å gå ned og dusje, så ses vi igjen på kampen i morgen. Det gjør vi. Ha det bra.